sjekker her da. Å fy flate, jeg prøver å svinge til den, kjøre et zigzag her nå. Å, se på hvordan den bilen sitter da. Jeg kjører så fort at det bare kødder, altså spillet blir jo bugga, for jeg kjører så fort. Så det finnes en metode på å få den raskeste, muligens også den beste bilen i Forza Horizon 5 helt gratis på. Og jeg har guidene som bare det, og endelig så har jeg fått bilen. Du får så også legge en stor tommel opp på videoen her, du får også legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se meg gjøre i Forza Horizon 5. Og så får du også ta og kommentere under i kommentarfeltet på hva din favorittbil i spillet er. Så får du kose deg utrolig masse med videoen, og abonner på kanalen min. Så det var en av dere som kommenterte at Nissan GT-R var favorittbilen, og her har vi en in-game i Forza Horizon 5. Selvfølgelig så måtte jeg ta og kjøpe bilen og oppgradere den, og jeg har spilt litt rann i menn, og fy flate, jeg synes det er seriøst, det er virkelig skøy, altså, jeg synes det er virkelig kos å kjøre den bilen her, det er artig, altså, jeg trives veldig godt når jeg kjører bilen her, bare det, altså, motoren også, brøler veldig, veldig greit, altså, motoren er ikke sånn, den imponerer meg så veldig mye, egentlig, altså, selvfølgelig, det er en biffbil, den er veldig, veldig grom, men overall, helt greit bil, artig bil å kjøre, koser meg når jeg kjører igjen, og den er ikke forferdelig egentlig å kjøre, det er ganske morsom. Og that's basically it. Jeg vil gi den derfor en, det skal jeg si, en rating fra 0 til 10, så vil jeg gi den kanskje en, ja, 5 mer kanskje. Mer eller mindre. Ganske grei egentlig, sitt fint på veien. Den er jo selvfølgelig også oppgradert, og jeg har malet den i hvit, ettersom jeg synes at hvit er den feteste fargen som da er på Nissan GT-R. Så som sagt skal vi ta og dra videre her nå. Vi skal ta og kjøre til Horizon Mexican Festival og ta ut den raskeste bilen som finnes i Forza Horizon 5. Og det gleder meg virkelig mye til, for jeg har hørt så sinnssykt mye bra om den bilen der at det er... Nei, det er egentlig litt vilt, ass. Jeg har hørt så mye bra om den, så jeg bare gleder meg til å få hengeren på... Altså, god freaking damn, bro. Altså, skal vi gjøre det her hele tiden, eller? Altså, fy flate. Kødder du med trynet mitt, eller? Altså, er det seriøst? Altså, enten så klager jeg på at bilen er en jævla trailer i svingene, eller så klager jeg på at jeg trenger better meg ikke å røre prattet, og så stirrer jeg hardt ned på bilen her, altså bare sklir lurt. Altså, tenk ikke om jeg nå prøver å få den litt opp, i alle fall. Altså, det er jo ikke at den sitter så dårlig, altså, det er jo ikke det, altså, selvfølgelig, ja, jeg sa jo det, jeg sa at den sitter dårlig på veien, altså, men det er jo at den er jo egentlig, i hovedsak, så gjør den jo egentlig ikke det. Det er jo bare at jeg er litt annet for krass på hvordan jeg kjører, og det skjønner jeg. Det er når jeg kjører veldig mange forskjellige biler, så er det veldig mange som er forskjellige. Og da forstår jeg jo selvfølgelig det at ikke alle bilene liker. Og takk Gud for at ikke alle bilene liker. Takk Gud for at ikke alle bilene liker. Men jeg vet du, nå kommer vi oss inn, jeg vet du. Nå kommer vi oss inn på, hva heter det? Drag Race Tripa, altså... Nei, jeg vet ikke hva det heter. Drag Race Tripa, vet jeg. I don't really know. Men da, folkens, da må jeg bare komme meg inn her i menyen, og så må jeg gå over til det som da heter... Haha, skal vi se, hva er det egentlig det heter? Jeg er faktisk litt usikker på faktisk hva det heter her også. Carmaster, det er ikke Acolodes, er meg garantert. Og Story skal vi inn på. Vi skal inn på selvfølgelig V10, som er da Storylinen, og her har vi da den bilen som er gratis å få, selvfølgelig. Koenigsegg, Jesko, som er den raskeste bilen, og der claimer han Car Awarded, og that's... freaking it. Da får jeg opp melding om at jeg har fått den i garasjen. Fantastisk. Change car. Og selvfølgelig, hvor har vi god bila? Hvor har vi god bila? Hvor har vi god bila? Skal vi se. Ikke der, ikke der, ikke der. Kom igjen da. Der har vi, vet du. Der har vi Jesko. Den raskeste bila som finnes. Og muligens også den beste bila i Forza Horizon 5. Så det skal jeg også gjøre nå. Jeg skal ta og så hoppe inn i bila her nå. Og så skal vi ta og så komme og sitte den videre. Nå har vi også til vel å merke i bilen her også, så det er såpass, ja. Den her kjører du med litt randet med Strollinen, og jeg kan virkelig si at jeg er ikke noe stor fan av bilen her egentlig, sånn generelt egentlig. Jeg synes ikke den er så veldig artig, men den er rask, den er bra, i hvert fall når du kommer fra 6. gire opp til 8. Da er den veldig, veldig rask. Eller 9. er veldig, ja, opp til 9. 6 til 9. Da er den brukbar, ass. Da er den brukbar. Alright, men vi får ta oss og ta med her nå. Ta med til Horizon Festival Mexico, og så skal vi ta oss oppgraderen. Nå gleder jeg meg virkelig mye å se på hvor mye penger jeg kommer til å svi av. Men vi skal ta oss oppgraderen, ta oss og finne en tune som passer en perfekt, så skal vi også ta oss og finne et livery eller en painting, som er da noe lignende akkurat samme som stormfargen. Det har vært dødskult.
Så vi kjører på å betale 40.000 kroner for det her. Altså det var ikke så veldig mye. Altså Hoffmann og sånt 100, 200, 300.000 for det her. Men da skal vi ta oss gå over til selvfølgelig design og paints for å ta oss og male bilen her. Jeg skal bare ta oss og se egentlig på hva slags muligheter det for å... Nei, det var ikke det jeg skulle. Jeg skulle selvfølgelig ta oss gå inn paint car, eller var det jo find new designs jeg skulle inn på. Og skal vi ta oss og se her nå om haven og spennende her nå som tilsvarer en blåfarge eller en annen kul farge. Karbon så egentlig veldig kul ut, så så vi mangos, vi har masse spennende greier. Men nei, vet du, beklager. Det skjer ikke. Vi må ta oss på paint car. Vi må ta oss gjøre, og så skal vi ta oss gjøre det selv. For det fungerer ikke. Vi har den i rød selvfølgelig. Og så har vi den her. Og så kan vi ta oss gjøre sånn her. Og så kan vi ta oss dual the color. Altså prøve å finne vår egen. Så vi tar den i litt lysere og kjører på med lys. Og tar den her i litt mørkere. Nice. Den ble fet. Der vet du. Se på det her da, hæ? Se på det her. Blå og råtøff. Akkurat som en stormbil skal være, hæ? Akkurat som en stormbil skal være. Nydelig. Enter, enter. Let's freaking go, folkens, hæ? Let's freaking go, se bare. Så da har vi tunet bilder. Vi har fått på ny lapp på bilder, og nå er det bare å hit the road, og så skal vi se på hvordan det her kommer til å gå, hæ? Altså, nå er jeg så vilt spent, da. Vi må se på hvordan interiøret er også, hæ? Jeg vet, det har skjedd faktisk, så jeg må se på hvordan det er. Ikke noe mer, ikke noe hokus pokus egentlig vil jeg si. Kanskje følger vi på VN nå. Stile. Ja, helt gutt. Helt gutt. Litt annerledes, men det er jo Koenigsegg, så det er utklart. Så da er det bare til å kjøre på. Få han til... Skulle ikke si flystriper med en siden, men få han opp på motorveien. For nå er jeg keen på å se på hvor fort den her kjente. Åh, performas, virkelig. Sitter jo egentlig ganske bra også, bare svingen her liksom. Men vi kjører på, ok? Kjører på. Gir på. Ikke dumt. Ikke dumt. So far, en av de raskeste i alle fall å komme opp i speed i alle fall. Nå er det selvfølgelig mye kødd og piss og tull med det her CPU bandwidth streaming kødden da. Men fy flate. Altså, det her er jo sjukt det. Det her er jo faktisk helt freaking sick, ass. Ned en åttende, det er på 489, og der ser det ut som det faktisk er låst dessverre. Å fy flate, en lås på 490. Eller vil den ikke gå fort her? Det verste er at den sitter jo faktisk også ganske bra da. Den er jo ikke så veldig... Hva skal jeg si? Prøve å svinge litt den her nå. Altså, den sitter jo som bare da. Sjekker her da. Å fy flate, jeg prøver å svinge kjøre et zigzag her nå. Å, se på hvordan den bilen sitter da. Jeg kjører så fort at det bare kødder. Altså, spillet blir jo bugga, for jeg kjører så fort. Se på her da. Spillet blir jo helt bugga for jeg kjører så fort med det bilen her. Det er helt vilt. Helt sinnssykt. Å fy flate, ser jeg bare. Woo! Ok, det der var sykt da. Det der var helt sykt, du fikk jeg faktisk 3 stjerner på den der også. Wow, virkelig her. Virkelig. Ja, det der er raskt, ass. Det der er seriøst raskt. Prøv å kjøre den tilbake. Svinge litt rundt her nå. Men et annet spørsmål er på hvordan sitter den her egentlig på veien, for det er jo det jeg egentlig er mer opptatt av egentlig på hvordan her er på banen. Skulle du også si egentlig bare på sjøen liksom til, kanskje si ikke dagligdags liksom, men hvordan er den hvis jeg på en måte bare skal vanlig kjøre med den? En som en trailer svinger den. Ja, så der, nå kommer jeg litt vant ut, ikke sant? Der går det ikke. Men en gang den tar også ikke passet lenger, da sitter jeg sliten. Men jeg forstår det. Det gjør jeg også, men om ikke jeg passet, så sliter jeg også. Så det er sånn det. Vi kjører på å få ta med i alle fall inn til jungelen, for det tror jeg faktisk er en veldig, veldig god idé å prøve å ta med inn til jungelen. Altså, den er jo seriøst helt sinnssykt rask da. Det er jo ingen verre ting å si noe på. Altså, det er seriøst den raskeste, akselererende bilen noen gang var på det. Det er lite artig, ass. Men i svingmesset, så er den jo egentlig ganske greie også. Den er jo ikke akkurat en trailer hele svingen, og det er jeg ganske glad for. Så skjer det samme, og... Uff, det er rask, ass. Det er sykt. Jeg tror jeg må ikke bare ta med hatten for denne bilen her også. Det er faktisk helt sykt. Det er faktisk helt sinnssykt. Denne bilen her er skummel, ass. Altså, for dem som eier denne bilen her i virkeligheten, fy flate. Altså, dere må være forsiktige, ass. Herregud, dere må være gæren. Denne kan ikke være lovlig engang, eller? Denne bilen, jeg kan ikke se for meg at denne bilen her kan være lovlig på veien. Altså, hva i svarteste for noen gærninger er det som kjører rundt den der?
Så jeg virkelig elsker på hvordan denne bilen her sitter, på hvordan her bilen ser ut, altså det seriøst, det ikke kødd også, det den raskeste, det den beste bilen, altså uten tvil. Altså det går ikke annet, jeg vet ikke om det finnes, og jeg vet ikke om det går annet å finne en bedre bil enn det her, altså, virkelig ikke. Altså den bare slutter absolutt aldri å mate eller. Det faktisk en helt sinnssyk bil. Ja, den faktisk helt, den helt vild. Jeg har ikke noe mer ord egentlig. For å si det sånn, jeg har ingen flere ord på det her. Når jeg står for å kjøre her, så må jeg med litt lavere gir, men litt mer svinga her egentlig, sånn at jeg kan ikke kjøre like fort. Men altså, det altså jeg sier jo ikke det dårlig, altså det faktisk kjempeartig å kjøre på en måte her, og når det litt svinga også. Nå det litt av en utfordring, altså for å se på hvordan bilen her sitter litt bedre også. Ja, det var litt dårlig for å svinge den, men det går fint. Kom igjen. Opp i speeden nå. Helt sykt ut. Helt vilt. Helt forbannet vilt. Ok, jeg fyr flate. Altså virkelig, jeg for en bil. For en sinnssyk bil her. Altså, denne bilen her jo ikke noe kødd med. Ikke å leke med det. Dette her livsfarlig. Livsfarlig. Men fy flate sorti, fy flate sorti har det. Ja, det faktisk sykt klart jeg har det å spille og kjøre det bilet her. Jeg vil si tusen takk for så vidt her. Hvis du likte den, så legger jeg en stor tommel opp i videoen. Tjern legger en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes. Abonner på kanalen hvis du allerede ikke gjort det, så får du ha en fantastisk fin av videre igjen. Så snakkes vi veldig sorti igjen med en ny video. Alright, ha det godt.